Jeg tror det kan være vanskelig å være ungdom i dag med tanke på alle forventningene man har til, til ungdom og forventningene ungdom har til seg selv. Det er viktig å ha drømmer, fordi da har du noe først og fremst å glede deg til, så har du noe å jobbe for. Du skal tørre å drømme, du skal tørre å gå for drømmene dine. Du skal ikke tenke for mye konsekvenser, heller tenke hva du kommer til å få ut av det. Hvis jeg skulle gitt et råd til norsk ungdom i dag, så vil jeg bare si, vær dere selv. Ha ha ha.